olympisk gullmedalje I kombinert. Det var 10 år siden Tom Sandberg vant det I Sarajevo. Og her Fred Børre Lundberg på hjemmebane. Går inn. Nei, da går den riktige veien. Det greit det. Flott. Og så skal vi gjøre oss klar til kampen om sølvmedaljen. Nå det bare cirka 100 meter igjen til mål. 200 meter igjen. 200 meter, unnskyld. Og så må du legge deg ut, Bjarte Engelvik. Legg deg ut på siden av Kono nå, så du har fritt spor inn. Ja, Kono spurte glimrende tett, og så går Bjarte. Han spurte glimrende, han glir godt og meget teknisk god. Bjarte Engen må komme seg ut på siden, men det virker vel ikke som han skal kunne klare det. Han greier det ikke. Kono blir nummer to og tar sølle. Og Bjarte Engelvik så fornøyd med bronsmedaljen og går rett bort til Fred Børre og omfaller han. Og vi har gull og vi har bronse I kombinert her I det på Birkebein Energistadion. Gratulerer med en fenomenal dag, Fred Børre. Takk for det. Det var publikum ropte seieren vår på siste runden, og det var bare å flyte inn. I kveldssendingen I går så var du litt redd, sa du, for at publikum på en måte skulle stresse deg. Ja, det jo fort sånn at når det så mye folk som heier, så kan man være litt frivrig I starten. Jeg var kanskje litt grann. Litt ivrig og åpnet litt for hardt, så jeg kjente litt som at jeg roet meg ned på andre runden, men jeg synes jeg tok meg bra I. Fred Børre, går han å oppnå noe høyere som idrettsmann enn å bli olympisk mester på hjemmebane I paradegrenen? Nei,